Ok, hvis vi bare, tenker nå, spill taktisk, Marius, spill taktisk. Du er ganske god, egentlig, sånn, egentlig, ikke, men da håper jeg på, vi tok en video. Hallo, folkens, mitt navn Valem, og hjertelig velkommen tilbake til en hel video. I dag spiller vi ikke på Hive, spiller på MCSG. Jeg prøver å recorde Hive nå i 48 minutter, og da gidder jeg ikke mer, altså, men jeg prøver noe annet. Fordi å filme så lenge på en server, det blir litt kjedelig. Jeg har prøvd å filme i hvert fall 10 games, da prøver jeg hele på en ny server, folkens, håper jeg det går greit for dere, at jeg legger ut andre server, for jeg fikk veldig bra support på arabisk Minecraft-episoden, da jeg spilte på Blox MC, og jeg håper egentlig vi kan få et bra game for det. Vi fikk faktisk Golden Apple, ganske nice, vi fikk faktisk ganske bra armor, overraskende hvor fort jeg klikte der, jeg var liksom bare sånn drrrr, som fikk alt sammen, og det var ganske supert, i hvert fall alt jeg trengte da, sånn. Ok, han der prøvde å fiste meg, han hadde ikke våpen, han prøvde å fiste meg, ikke nice. Jeg har også møtt hackers, jeg har vært den eneste game på Hive, jeg kan godt lage, eller legge inn alle klipsa hvis jeg har lyst til det, i en annen video en gang. Av alle hackerne jeg har sett, noen speeder til midten, og en som har flydd i hubben, og det er helt sykt hvor mye han finner på Hive, ja. Men i hvert fall sånn kan livet være, man. Det er ikke alltid man møter oppturer, det er ikke alltid man møter folk som egentlig har lyst til å spille, sånn legit. Men da må man ikke gi opp, fordi... Man skal ikke stoppe, en ting med en venn pleier å si, man skal ikke stoppe når man er sliten, man skal stoppe når man er ferdig. Og det er så sykt sant, fordi jeg filmer og filmer og filmer, jeg stopper ikke når jeg er sliten, jeg stopper når jeg er ferdig. Jeg filmer til jeg er ferdig, liksom. Og nå håper jeg kanskje vi kan prøve å bli ferdig, fordi jeg har veldig mye skole å gjøre. Men jeg prioriterer å lage videoer for dere, siden dere er en ganske stor del av meg. Jeg holder på mute med en god stund nå, og jeg virker liksom ikke... Dere er en god del av meg, kan jeg si. Fordi dere er det. Og da vil jeg oppe si... Filme og få til en bra video for dere. Selv om det kanskje ikke blir så mye action i denne videoen her, så håper jeg at det kan bli en bra video i hvert fall, fordi... Å filme sånn som jeg gjør nå, siste riten er litt dumt, men jeg har ikke hatt tid til annet dessverre. Nå i hvert fall, og da blir det liksom sånn siste stunds filming, kan man kalle det. Men det håper jeg går bra, fordi det kommer video, folkens, og det er det dere håper på, eller etterpå. Vet du mange som er igjen? Det er igjen 12 stykker. De er bare etter... Hva heter det da? Holiday... Det heter Shalim's Highway, ja, nesten da. Så da prøver jeg å få til litt bra game her, håper jeg. Ok, så jeg får, jeg har litt å snakke om, jeg har ikke så mye å snakke om, men jeg har litt å snakke om, så det håper jeg går greit for dere. I hvert fall, den Q&A-en, jeg skal ha en spesial, det er Q&A, som jeg sa, som 1500 spesial. Og, innsett, jeg har fått ganske mange spørsmål så langt, men jeg håper jeg kan få enda flere, så om dere har flere spørsmål å komme med, så må dere bare gjøre det, altså. Fordi... Flere spørsmål er bare bra, må jeg si. Det er jo selvfølgelig særlig bra. Er den opp her, eller? Kanskje den er 10-2 her? Jeg vet ikke. Siden den er liksom vei opp her, så kanskje det er det. Ellers er det ingenting. Det er bak den greia her, da. Ok, det var ingenting. Jeg tror ikke jeg skal tulle den her, ass. Men jeg kan prøve å hoppe den hit, kanskje. Ok, jeg er litt sånn redd nå. Jeg håper jeg kommer opp igjen, da. Her var det jo en kiste, faktisk. Nice. Ikke noe veldig bra, da, men det var for en kiste. I hvert fall så håper jeg at dere liker content på kanalen at the moment. Det kommer jo Bedwars, det kommer SG. Det kommer Bedwars, det kommer SG, det kommer Hive MC Clips etter hvert nå. Jeg må få tid til å spille litt nå, for jeg har ikke tid til å spille egentlig. Jeg har fått mange forspro for ikke jeg på TS'en i det siste, fordi ja. Jeg har vært på TS ganske mye, men jeg har ikke vært på TS siste nå på en liten stund. Og det er for at jeg har ikke tatt tid dessverre, for jeg har mye jobb og mye skole. Jeg tok nylig en pause fra jobben min. Jeg skjønner jeg kan ta pause fra den ene jobben min, siden jeg liksom, det er ikke fast, eller jeg er fast, men jeg kan liksom... Jeg jobber ikke for at jeg trenger, så jeg jobber fordi at jeg har lyst til det, for den jobben. Jeg får betalt selvfølgelig, men nå har ikke jeg tid til det. Så da må jeg sette en jobb på pause, som heller koster meg om Phoenix, og jobber mer der, forløpig. For først jobber jeg fast hver onsdag på den ene jobben, og det har jeg ikke tid til noe lenger, siden jeg har alt for mye skole, og det respekterte søsteren min. Så det håper jeg går greit for hennes del. I hvert fall... Så har jeg litt tid i siste, så jeg har ikke spilt mye, men... nå, etter moment, så holder jeg på... Som du ser nå, så holder jeg på film for dere. Klokka er faktisk 9:50 på kvelden. Jeg er ikke ferdig med alt jeg skal gjøre i dag. Jeg må jobbe videre med skolen etterpå denne videoen her, men jeg tenkte at jeg må få filmet til det, og da må jeg ta litt tid til det. Og jeg har lyst til å drive med YouTube, derfor gjør jeg det her. Jeg håper virkelig dere setter pris på det, fordi å filme så lenge, jeg har filmet i 52 minutter og 48 sekunder nå, og det er slit, altså. Det er mye jobb å filme så lenge, eller å holde på og prøve å filme video så lenge, og egentlig bare få det til. Det er veldig mye slit, så en like på videoen har jeg satt veldig stor pris på. Det tar dere ett sekund å trykke like på videoen, og det aner ikke hvor mye motivasjon det er for meg. Vi har liksom fått sånn
80-90 likes på video, Eskild, og vi har fått 288 likes på Eskild med facecam. Det er helt sykt. Jeg må lage mer facecam-videoer etter hvert, men jeg har ikke tid. Jeg har laget den der dag, det er veldig mer lys, men jeg har ikke tid akkurat i dag da. Som du ser, sikkert merker, så er jeg litt sånn stresset nå. Men det er helt sykt at supporten er så bra, og vi får liksom nærmere oss, bikker opp mot 1000 visninger på video. Det er helt sykt, så bare fortsett med god supporten, og vi er på 1540 abonnenter, og det er også helt sykt. Så bare fortsett med all den gode supporten, folkens, fordi det er... jeg kommer ikke til å slutte med content, omtrent. Jeg har laget videoer for dere fordi jeg har lyst til det, og fordi jeg synes det er dritgøy. Og jeg hadde ikke laget videoer hvis ikke jeg hadde syntes det hadde vært gøy, og det hadde vært, så jeg må prøve å fokusere litt nå. Ok, så... MCSG. Første attempt her, det gikk faktisk veldig bra, overraskende bra. Vi har faktisk ganske bra stuff. Vi har 20 piler, vi har FNS, vi har fullt av mat, vi har golden apple, vi har sverd og rod. Her fikk vi en iron hjelm også, det er ikke dårlig, det er ikke dårlig. Det hadde vi faktisk, ja, ok, da trengte vi ikke det da, nei. Sånn, i hvert fall, sånn, nice. Jeg skal også en ting til, jeg har litt med skolen nå, fordi jeg har... Ikke sånn som i dag da, nå etter begynnelsen her skal jeg ta skriven, begynne på en presentasjon om, eller innlevering, et faktark om Henrik Ibsen. Nå skal være på ens, eller jeg vet ikke hvor mye skal være på, men jeg skal, det skal leveres i morgen da, eller skal leveres i dag når videoen her kommer ut. Og jeg må begynne på den i dag da, så er det liksom... Det er ikke helt bra at jeg begynner på det så sent, så liksom, så ja. Men, oi, vi har ikke road glitch, det funker ikke her, nei, ok, det vet jeg det. Ok, sånn, en road til, please. Det har jeg ikke gjort noe. I hvert fall så vet dere det, at jeg har veldig mye skole nå, og jeg prioriterer YouTube også veldig mye, så... så ja, sånn er det i hvert fall, så jeg håper jeg kan dra en time og finne, jeg skal være litt bad. Vi skal være veldig bad. Vi skal være veldig bad i dag, tenker jeg. Hvis ikke jeg kan finne, ok, jeg kan ta det hvis jeg gjør sånn da. Hvis jeg gjør sånn... Det var ikke noe støft til meg, vet du. Det er som er drit. Ok, så jeg kan prøve å ta den her nå. Han begynner å skyte den andre. Hvis han her kan møte imot, så kan jeg ta og prøve å få tøtt å skyte imot den. Ok, hvis vi bare, tenke litt nå. Spill taktisk, Marius, spill taktisk. Du er ganske god, egentlig sånn. Egentlig, ikke, men lov å håpe i hvert fall. Vi tok igjen, GG. Ja, nice, det var det jeg tenkte meg. Det er sånn typisk. Ja, og så ble vi... Er det mulig? Vi ble sprengt. Fordi vi gikk utenfor mappet. Ok, da vet vi det. Vi vet det neste gang. Neste recording skjer ikke det, ok. Og da vet vi det. Jeg håper dere kan legge en like video, folkens, fordi det har... Så det er langt til å filme det her, og jeg lover det kommer bra videoer, eller jeg sier det, er det dumt å si det, men i hvert fall det kommer videoer. Det kommer masse videoer, Q&A kommer veldig snart, håper dere liker det, og ja, folk, flere collabs som kommer, og så videre, og så videre, og så videre. Men nå, på alt videoen, jeg må sitte med å reagere, som minst gjør lekser, så ses vi, folkens. Husk at dere liker, abonner på kanalen, alt mulig der, still spørsmål i kommentarfeltet, post dere spørsmål i videoen, så kommer de i Q&A'en, og ja. Håper du liker ting som kommer på kanalen, gjerne kommer tips til hva jeg kan gjøre bedre i videoene mine, hvis jeg har lyst til, selv noe som jeg kan gjøre bedre da. Nå vant jeg nesten, jeg hadde vunnet igjen, hadde ikke han cleanet opp meg. Det er jeg ganske sikker på at dere vet også, men ja, vi får i hvert fall satse på at det gikk bra det game her, så ja. Tusen takk for at du så på, trykk en like og alt det greiene her, så ses vi, folkens, i neste video. Ha det bra.